Dette også et spørsmål til forsknings- og høyere utdanningsministeren. Fagerberg-utvalget har nettopp levert sin rapport om norsk forskning. Utvalget fikk i oppdrag å se på sammenheng mellom ressursinnsats og resultater av den offentlig finansierte forskningen. Hvordan ser statsråden på Fagerberg-utvalgets konklusjoner og anbefalinger, og på hvilken måte vil hun involvere Stortinget i den videre prosessen? Statsråd Aasland. Ekspertutvalget for god måloppnåelse i offentlig finansiert forskning, det såkalte Fagerberg-utvalget, overleverte sin utredning Et åpnere forskningssystem mandag den 2. mai. Jeg vil nå sette meg godt inn i utvalgets anbefalinger, og utvalgets innstilling vil bli sendt på bred høring til alle sentrale aktører. Regjeringen tar sikte på å fremme en melding om forskning til Stortinget i løpet av inneværende stortingsperiode, høyst sannsynlig våren 2013. Innstillingen fra utvalget og innspill i den påfølgende høringsrunden vil selvsagt bli behandlet i meldingen. Forslag fra utvalget som har budsjettmessige konsekvenser, må behandles i de ordinære budsjettprosessene. Warloe til oppfølging. Takk, president. Jeg har jo forståelse for at statsråden ikke kan nær sagt saksbehandle de enkelte forslagene her og nå, og høringen vil det bli interessant å følge. Men nå har det jo allerede vært en offentlig debatt i denne drøye uken som har gått siden utvalget la frem sin rapport, og flere av problemstillingene er jo kjente, så det vil jo ha interesse å høre hvordan statsråden, skal vi si mer sånn prinsipielt, ser på en del av anbefalingene som utvalget kommer med. For eksempel er det interessant å høre om statsråden støtter utvalgets anbefaling av at flere midler må fordeles gjennom konkurransearenaer, og at mer forskningstid og midler må styres til de mest produktive forskerne innenfor universitets- og høyskolesektoren. Statsråd Aasland. I respekt for et utvalg som har brukt 18 måneder på en særdeles viktig sak, så vil jeg gjerne også høre de ulike aktørenes syn på de spørsmålene som er kommet fram, og de forslagene som er kommet fram fra utvalgets rapport. Forslag som har budsjettmessige virkninger vil, som jeg sa, nødvendigvis måtte tas opp i budsjettsammenheng, men vi har jo allerede i budsjettet for i år gitt et signal om at regjeringen mener det er viktig å styrke den såkalte arenaen for fri prosjektstøtte i Forskningsrådet, og der ser vi med glede at utvalget følger opp vår tenking på det. Så jeg avventer som sagt nærmere vurderinger i høringsrunden, og kommer selvfølgelig tilbake til Stortinget i forbindelse med forskningsmeldingen. Til oppfølging. Fagerberg-utvalget påpeker jo i sin rapport flere svakheter ved det norske forskningssystemet når man sammenligner med andre land, som det er naturlig å sammenligne Norge med. Og en rekke av disse problemstillingene er jo også godt kjent gjennom flere år, og flere utredninger og offentlig debatt. Blant annet peker utvalget på at det er lite samarbeid mellom det offentlige forskningssystemet og næringslivet i Norge, sammenlignet med for eksempel land som Danmark, Finland, Nederland og så videre. Og det kunne være interessant å høre om statsråden har noen konkrete tanker om hva vi kan gjøre for å styrke dette samarbeidet mellom næringslivet og offentlig forskning. Statsråd Aasland. Allerede ved en tidligere korsvei i forskningspolitikken så har denne regjeringen foreslått, eller ikke bare foreslått, men pålagt de enkelte høyere utdanningsinstitusjonene å ha egne samarbeidsråd med næringslivet. Det er nettopp for å få en tettere kontakt med næringslivet. Noe av det Fagerberg-utvalget ikke har gjort, er å vurdere den forskningen som også gjøres i næringslivet. De har konsentrert seg om forskningen i universitets- og høyskolesystemet. Så noe av mine vurderinger framover må nødvendigvis bli noe mer helhetlig enn det Fagerberg-utvalget gir innspill til. Men de gir viktige innspill til den delen av forskningen som har å gjøre spesielt med universitetene og høyskolene. Mitt ansvar er større enn det, og det blir selvfølgelig et større ansvarsområde som får plass i regjeringens forskningsmelding, hvor vi både kommer til å ta med instituttsektoren og forholdet til næringslivet. Men jeg er helt enig med representanten. Det er viktig at det er gode kanaler og kommunikasjon mellom våre forsknings- og utdanningsinstitusjoner og næringslivet.